Jeg vet at Changa er der oppe. Hun er på månen akkurat nå. Hva i all verden? Det er deg og meg, Hopla. Vi er de siste som virkelig tror. Hei, jeg heter Gobi. Hva heter du? Jeg hadde ikke snakket med han der hvis jeg var deg. Jeg hater dette selv. Vi skal bevise at hun er ekte. Changa! Jeg vil ha gaven! Jeg skal få tak i den gaven. Og ta den med til Lunaria. Når du mister den personen du elsker aller mest, forandrer det deg? Ja, jeg skal ta deg med tilbake. Vi spiller med Lunaria-regler.